Now there's Alex playing down here. That's right. And Torsman here too. Ex hangs out, get out of here. And all that's a kill, and super. Sikkert fine for them. Her er Risa Alex. Åh! Oh, so many toys! Huh? So many toys! Huh? Så fint! Åh, oh, se! Huh? Ja. Det er en av grunnene til vi er her. Vi betaler litt. Vanlig normalpris, men jeg... Det det militære som styrer her, og det ordentlige folk her, og det noen torsmenn der, og... Tullinger blir... Tullinger blir fiskemat her. Det blir fiskemat. Ja, det fint, så mange leker. Mm. Idiots turn into fish food here, so we have said that's why we're here. Mm. Get bothered. That's a thing. Yeah. Yeah. You get one of those little size bungalows. Yeah. Come on, Marcus Nero. So I have three different dammer here with small fish, større fisk og enda større fisk. Ute der så kan vi få karpe på 20 kilo der. Sikkert ikke så lett å få tak I det, men... Ja. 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 Ikke, det ikke alle de gutta som blir filmet. Men ja. Disse har ikke noe mot det. Ja, det fint. Ja. Ja, det fint. Ja.